Velkommen til Really Millie Channel! Ja, velkommen til Really Millie. Dette er kanalen for deg som har passert 30 år, har annerledes hud enn mange som er i 20-årene, trenger litt ekstra triks for det. Jeg liker farger, er veldig glad i hårfarger, er veldig glad i øynefarger, og leppestift og alt det der. Så på min kanal så kan dere lære om det. Legg igjen fine kommentarer, subscribe om du har lyst til det, del videoen, så skal jeg vise deg absolutt hva jeg gjør fra start til stopp. Vi skal ha den fargekombinasjonen her, det er en liten lilla-rød farge. Velkommen skal dere være. Legg igjen en kommentar hvis du vil det, please, det er hyggelig, alle sammen må være snill og grei, så snakkes vi. Da går jeg egentlig rett inn i min regime. Så når jeg er i dusjen og skal ta av meg all sminken fra dagen før, så går jeg inn med en fra Ole Henriksen. Det er da en Empower Foaming Milk Cleanser. Den er helt fantastisk, og den gir huden en god og fin glød etterpå, kan man si da. Etter det så går jeg rett inn med en Truth Serum Booster. Kollagen booster fra også Ole Henriksen. Veldig fornøyd med den her. Den trenger bare et lite pump. Og da bare fordeler jeg den fint overalt. Alle krinker og kroker. Etterpå så går jeg rett inn med også en Ole Henriksen. Det er en Empower Featherweight Moisturizer. Den synes jeg fungerer veldig godt på min hud. Særlig også at jeg merket veldig store forandringer i huden min etter jeg fylte 30 år. Huden min gikk fra å være tørr til å bli da en kombinasjonshud. Men den her virker som at den på en måte gir fuktighet hele veien og tar inn det som skal forsvinne. Så jeg tar bare en liten dert som den her, og den er mer enn nok til å få over hele ansiktet. Så nå da, så skal det her tørke og gå litt inn i huden før at du går til neste steg. Det er rett og slett for at huden skal få lov til å ta det til seg og lukke alt som skal være inn i huden. Neste steg, det her har jeg da lært fra den gode dronningen av all make-up, Nikki Tutorials, som er da på YouTube. Hun er helt fantastisk. Hun har lært oss alle om den her. Aftershave balsam. Den inneholder noe som er glycerin, og glycerin får ting til å sitte på huden. Så hvis du har sminke som du plages med, det ringer av huden din, eller du har kombinasjonshud, eller et eller annet, og du er veldig feit hud eller noe sånt, så funker den her veldig bra. Da er neste steget foundation, og jeg vet jo det er mange typer foundation ut på markedet og sånne ting, og jeg har strevd og styret, jeg aner ikke hvor mange år jeg har plagget som å finne en foundation som faktisk passer huden min. Men den her, det er en Fit Me Foundation fra Maybelline New York i farge 120. Den fant jeg ut passet meg, jeg har vært igjennom så mange. Dette er en av de billigste jeg har prøvd faktisk. Når jeg går inn med foundation, så liker jeg å bruke en Sevamp. Den første, for å få tilføre enda mer fuktighet til huden min, og for å få ting til å sitte på huden min, det er å gå inn med en MAC Prep & Prime, sånn som det her er, som heter Fix Plus. Jeg sprayer litt på svampen, og så legger jeg litt dotter med foundation der. Så nå skal vi da få det her jevnt inn i huden våres. Og jeg tapper det inn, men jeg tar det veldig mjukt, og det er ikke noe sånn at jeg presser det inn, for å si det sånn. Husk ørene! Og da til concealer. Nå er det en type som heter for Instant Anti-Age Effect. Det er fra Maybelline, New York. Den ser sånn her ut. Når alderen begynner å ta oss igjen, og vi har lyst til å dekke til det litt rande, så er den her veldig, veldig fin å bruke under øynene. Og da bruker jeg å lage en liten sånn trekant
formen her. For å da på en måte få friska opp ansiktet. Og så tar jeg litt opp med nesen, opp om nesen. Opp om leppene. Og så på haka. Da går jeg bare inn med den samme svampen. Og da er det veldig viktig at man blander kantene, så det ikke ser sånn tydelig flekk til en som foundation, eller concealer pen. Naila den. Det jeg liker å gjøre noen gang, det er å bake. Også dere har sikkert hørt om det som er så populært med baking under eyes. Det er translucent loose powder, også da løspudder fra Kix. Da tar jeg bare litt i lokket. Så rister jeg litt på det sånn for å få det jevnt oppi der. Da tar jeg en beauty blender, og så setter jeg den ned i denne her. Så den har ganske mye produkt på seg. Rett under øynene der vi har lagt inn concealer. Dette gjør vi da rett og slett for at du skal ta bort alt av produktene. Det som ligger utenpå huden. Og nå ser vi skikkelig søt ut. Sett resten av min foundation med et annet pudder, et kompakt pudder fra Maybelline New York, som da hører med til den Fit Me foundation. Det er da i også farge 120. Da tar jeg bare litt på en kjempestor fluffy børst fra Real Techniques. Og så tepper jeg det inn. Jeg drar det aldri. Da tar det med seg foundation videre, og plasser foundation på plass jeg ikke har lyst til å ha det. Før jeg setter øyelokkene da, så liker jeg også å gå inn med en øyelokkeprimer. Her er fra Urban Decay. Det er Eyeshadow Primer Portion i Minor Sin. Den er jeg da veldig fornøyd med. Da går du bare inn med fingeren. Sånn her. Begge øynene. Sånn, og da må vi sette den primen der også med pudder da, så den ikke skal springe av gårde og spise lunsj når den blås. Da bruker jeg bare det samme kompakt pudret fra Maybelline Fit Me. Så, gå inn med en liten sånn setting brush, som de kaller det. Det er fra Real Techniques det også. Da bruker jeg swipe produktet vekk fra huden. Og for å på en måte få litt mer sånn lys skygge under øynene dine da, så synes jeg det er veldig greit å gå inn med enda et pudder for å lyse opp litt randet. Da bruker jeg Kat Von D sitt Shade & Light. Det er et konturpalett. Da går jeg inn med fargen Lyric. Og så tepper jeg bare for å lyse opp i det. Kan også ta det litt i panna der. Neste jeg liker å gjøre da, å få det unnagjort, det er øyebryn. Rent helvete. Jeg har brukt mange år på å plukke dem helt sunn. Så for meg er øyebryn veldig vanskelig den dag i dag. Jeg er ikke ekspert. Vi kjører på, vi lager en øyebryn, så får dere se hvordan jeg gjør det. Det er først å gå inn med Brow Beater fra Urban Decay. Så da starter jeg rett og slett bare under det øyebrynet. Lager jeg meg en liten sånn strek. Også samme med det andre. Og så sier de jo at øyebryn skal jo være søsken. Mine, de er nesten ikke slekt engang. Så, ja. Her er nå. Ene er bygd helt totalt annerledes enn det andre. Den her tok jo helt av. Ja, det ser skikkelig awkward ut. Vi kjører på. Det er ikke noe stress. Er du fornøyd? Jeg er fornøyd. Nå går jeg da inn også med en litt mørkere farge for å ha på halen. Da går jeg inn igjen, tar vekk litt andre produkt av det som er der fra før av. Og vi får jevne ut alt. Og så går jeg inn og legger litt mer farge på halen.
Den her øyebryna tar jeg bare helt av. To. Hvitt forskjellige øyebryn. Men det ok. Og det neste er faktisk at jeg går inn med en liten concealer for å rydde opp det tullet jeg holdt på med. Da bruker jeg en liten concealer brush fra BH Cosmetics. Bare sånn bitteliten en som dette her. Så bruker jeg også Maybelline Fit Me Concealer. Kjempegrei i farge 10. Sånn, så bruker jeg fingeren min til å gå over sømmene. Da er vel det egentlig neste steg, og i min prosess er litt sånn contouring. Og måten jeg gjør det på er å bruke en BH Cosmetics kost. Her kjøpte jeg online. Det er et helt sett med 18 koster til å dreie her. Billig, bra, og de fungerer greit. Og den jeg bruker er en liten sånn en. Nå nettopp har jeg testet NYX sin powder blush. I topp. Den er jeg veldig fornøyd med. Matcher huden min kjempefint nå, i hvert fall når det er vinter og jeg er litt kjølere i hudtonen. Nå starter jeg helt oppi der. Og drar ned. Enten har du mye struktur fra før, eller så bygger du deg rett og slett en ny struktur med å bruke contour pudder, og det er en kjempefin ting. Og her veldig markant hake, så kan jeg også litt dra den litt ned. Haka, den dobbelt haka våres, vil vi gjerne ha bort da. Og da går jeg inn. Det er også greit å ta det litt her på siden, på begge sidene, så du får en litt mer dybde i ansiktet ditt. Og så nesen. Og så nese og contouring for min del. Jeg må ha det. Inn her. Jeg tar litt randet sånn inn i øyekroken. Så tar vi under nesen. Så enkelt er det å faktisk få en mer definert nese. Sånn, da er vi ferdig med det. Neste er faktisk blush. Den er fra Kix. Helt vanlig sånn pinky blush. Sånn der. Den heter So Sweet. Kjøpte den på Kix-butikken her i Trondheim. Jeg bruker en kost fra Bare Minerals. Tar jeg litt på kinnet først, akkurat på eplene. Så drar jeg det bakover, også for å matche konturen vi har holdt på med. Da får man måtte løfte man hele ansiktet. Da begynner jeg å komme til litt sånn artige tinger. Farger på øynene og sånne ting. Men vi starter med å gå litt med en pensel for å få litt farge i øynene. Bruk svampen din. Sånn at du slipper å strekke huden din mer enn nødvendig. Jeg liker å gå litt inn i hjørnet her også. Nå, ja, den første jeg har brukt forresten er fra Makeup Store. Den heter for Snowflake. Veldig fornøyd. Helt kritthvit. Nå leker jeg litt mer drama på øynene mine. Jumbo Eye Pencil fra NYX i Electric Blue. Nå går jeg inn i, så jeg møter på en måte den hvite på halvparten her da. Og bare ta litt av med den her også hvis du er glad i farge. Bare blende litt med fingeren. Da ser du at øynene mine plutselig har blitt litt mer våken. Da bruker jeg Naked Palette fra Urban Decay. Veldig glad i den. Og da går jeg med en farge som heter Naked. Jeg vet ikke om du kunne se den, men det er den fargen der. Så drar jeg det over hele her. Det jeg også liker å gjøre, det er å gå under øyeblokket med det samme. Men da bruker jeg en som er litt annet denser. Den er faktisk på Sigma. Den heter Tapered Blending Brush. Det er nummer E40.
Neste farge er bøkk i samme Naked Eye Palette-tingen. Øynene mine er veldig dragged, og det er veldig mye hud på dem, så jeg er nødt til å gå over den naturlige creasen min. Så hvis jeg ser rett frem da, i mitt spill her nå, så blir det der. Da lager jeg litt sånn vindusvisker-bevegelse. Blending her er det aller viktigste, men vi ikke har noe sånn kjempeklare linjer. Der begynner det å skje ting. Neste jeg går inn med er faktisk et palett som jeg er dritt fornøyd med. Det er et palett fra Morphe Brushes. Det er da nummer 35C, men det som er så fint med alle fargene her er at de er helt matt. Det er ingen skimmer i dem i det hele tatt. Og det er veldig, veldig fint for meg som har hooded eyes da. For at når jeg legger skimmer på selve huden på øyet, så vil det da overta hele øyet, og det vil se helt dramatisk ut. Da bruker jeg en liten litt sånn tapered blending brush, og i dag har jeg lyst på litt sånne papaver color. Jeg går inn med en brunfarge, sånn som dette her. Og den tar jeg da inni creasen min her. Og drar den utover. Ser dere forskjellen? Nå gjør jeg bare akkurat det samme på andre øyet. Neste farge jeg har lyst til å gå inn med er ganske dramatisk, men jeg tenker jo at det er jo snart jul. Så jeg går inn med den røde fargen her, så skal vi se der. Litt sånn rød-rosa. Og så setter jeg også den på samme plass. Og begynner å dra. Gjør jeg bare det samme på den andre. Så jeg drar den relativt høyt også. Har øynene åpen, så vises ikke så veldig mye hvis du ikke drar den lenger opp i den faktiske creasen din. Vi bare lager oss en ny crease, det har ingenting å si. Det er virkelig ingen regler i make-up. Trives du? Trives jeg. Vi skal blende så det ikke begynner å ha harsh lines, som de kaller det. Da bruker jeg en litt sånn kraftig blending brush. Ganske stor fluffy blending brush fra BH Cosmetics. Det som skjer når man blender da, det er at man ofte mister litt andre sånne pigment. Det er ikke verre enn at man faktisk går inn på nytt igjen og frisker opp fargene. Jeg har bestemt meg at jeg skal gå inn med en litt sånn dypere rosa farge, sånn som den her. Da legger jeg den på ytre delen av liksom det mobile øyelokket, og drar den litt sånn fremover. Så der du vil ha mest farge, putter du kosten ned først, for da har du mest produkt på kosten selvfølgelig. Og etterpå kan du dra det fremover og blende litt mer. Nå går jeg inn og så blender jeg litt mer, for at vi skal passe på kantene våre. Så nå går jeg inn med en litt pinkere pink. Litt mer rosa enn den siste. Og så går jeg midt på øyelokket med den her. Der. Så blender jeg inn sømmene på den. Gjør vi det samme på andre øyet. Så går vi tilbake igjen, så blender vi sømmene. Neste farge, det vil da bli den helt, helt rosaen der. Og den legger vi helt inn der. Helt i hjørnet på øyet. Og så pakker jeg den på. Jeg drar den ikke på, jeg bare pakker den på. Der, og da er det også viktig å blende dem litt. Neste farge, det er faktisk på underøyet. Nå går jeg inn under med fargen Bøkk fra det naknede palettet, Naked Palette. Og drar jeg det under her. Så matcher vi det opp litt sånn med den rosaen her. Så for å definere den øvre
lashline min da, litt rann, for å liksom, når jeg skal ha på mascara på øynene og sånn, så det ikke blir glippet mellom dem, så liker jeg å legge litt øyenskygge. Og da går jeg inn I samme palette der, og bruker fargen Creep. Og da tar jeg da, og starter her, så... Ja, så bare... Trykker jeg fargen inn I. Plutselig har man en litt mer definert øye. Da gjør jeg bare akkurat det samme på andre siden. Anyways, nå skal vi begynne med nedre lash line da. Bruker jeg en farge fra Sephora. Der. Som heter for Midnight Kiss. Så tar jeg bare det. Helt I hjørnet. Så matcher du bare opp det med den brunfargen du la ned til her. Neste for oss det å krølle vippene litt der andre. Lite tips da, hvis du vil ha litt der andre mer krøll på dem. Så kan du bare varme opp krølletanga di med en hårføner eller en lighter. Og så varer krøllen hele dagen. Da bruker jeg Overshadow, The Sex Pots fra The Balm. Den ser sånn ut. No money, no honey heter den. Tar på litt randet fiksplast. Og så dabber jeg den inn der. Så skal vi gå inn med mascara, og den mascaraen jeg har brukt veldig lenge nå. I Do fra Aiko. Jeg fikk tak I den på Kix, tror jeg. For meg fungerer ett lag med mascara, for andre kan det være 2-3 lag mascara, eller løsvippa, eller whatever. Du gjør det som passer deg, og jeg gjør det som passer meg. Neste det å legge en liten highlighter, også på kinnben, på T-sonen din og sånne ting, for å få til å lyse opp ansiktet ditt litt. Det Balm, og jeg bruker bare en litt sånn fluffy, litt sånn dense børste fra BH Cosmetics. Og da går jeg da for å... Det høyeste punktet på kinnet mitt. Og drar det litt sånn innover sammen med blushen min også. Da går jeg ned langs nesen min. For å få litt mer shima-shima. Og på haka. Neste da leppa. NYX Butter Gloss I tiramisu. Ser sånn ut. Skal vi se der. Nå skal vi sette ansiktet på plass. Og for å sette ansiktet på plass igjen, så bruker jeg MAC Fix Plus. Da gjør jeg sånn. Sprayer den med litt 20-30 cm bort fra meg. Og så tørker vi. Jeg tror jeg gud dette inn. Så snakkes vi.